Hei, jeg heter Nina. Dette mitt syrom, og serien min, Nina Syrom. I denne filmen så skal vi fortsette med 60-meteren, og det er film nummer 3. 60-meteren, ja. Det er det jeg har kalt dette teppet, for når du er ferdig å sy det, så har du altså 60 meter med søm. Denne filmen er generøst sponset av Stoffdronning. Jeg har fått alt jeg trengte for å sy teppet, og du har tidligere fått tilbud om å kjøpe det du trenger med rabatt. I film nummer 3 så skal vi få teppet og dele sammen. Det betyr, i forrige film nummer 2, da har du sydd hele forstykket. I film nummer 3 så skal vi altså få limt sammen. Du kan også bruke nåler, men jeg anbefaler på det sterkeste lim. Bakstykket, vatten og toppen. Hvis du gjør dette alene, så kommer du til å bli ganske svett i pannen når du er ferdig med det, for det er litt av en jobb å få det sammen, men det er bare å stå på. Jeg viser det i filmen, jeg gjorde det alene bare for å vise det, men vanligvis er dette noe jeg gjør sammen med mannen min. Han pleier å holde oppe pleddet mens jeg sprayer med lim og stryker det utover. Det går helt fint å gjøre det alene, men bare vær klar over at det er litt knotete. Og jeg anbefaler egentlig at da teiper du fast det underste laget på gulvet med maskeringsteip. Jeg hadde tenkt å gjøre det, men jeg fant ikke maskeringsteipen, så da ble det litt så som så. Jeg fikk det utover, og så kom katten, og så kastet jeg ut katten, og da gikk det mye bedre. Du gjør det på akkurat samme måte hvis du har valgt å bruke bare ett bakstykke, altså enten flis eller velur eller noe ullstoff, så gjør du det på akkurat samme måte, men da har du bare 2 stoffer å forholde deg til. Som sagt, i denne filmen så er det altså å få limt sammen de 3 lagene, og så skal vi sy kviltesømmene, stikningene. Alle sømmene som går fra toppen av teppet og helt ned, skal vi sy i denne filmen. Det betyr altså, jeg har sydd på annenhver stripe, men det kommer vi tilbake til når vi kommer så langt i filmen. Da går vi i gang. Nå skal jeg vise deg hvordan jeg limer sammen bakstykket, vatten og forstykket. Og jeg har faktisk tenkt å vise deg hele, bare for å vise deg at hvis du føler det blir litt knotete, så stemmer det. Nå legger jeg utover bakstykket mitt, og det er her jeg anbefaler deg å bruke en eller annen teip for å få teipet det fast i gulvet. Så legg det ut, og så legger vi vatten på. Så skal vi legge toppstykket på for å grovklippe, for vi trenger ikke lime sammen større områder enn vi trenger. Og hvis du får like god hjelp som meg, så er det jo lurt å med de flytte seg før du fortsetter på resten av prosjektet. I første omgang nå så legger jeg egentlig bare vatten på det først når jeg skal lime den fast, at jeg må begynne å være veldig nøyaktig. Og så legger jeg toppen på, og det er egentlig bare for at jeg skal kunne nå se hvor mye jeg har til overs, og så klippe det vekk så jeg slipper å jobbe med for mye stoff av gangen. Så jeg legger det sånn at jeg har en god kant rundt, og så klipper jeg av. Så jeg bretter vatten halvveis tilbake og glatter ut bakstykket, og så sprayer jeg et tynt lag med spraylim på hele.
Og det nå det begynner. Og det jo her jeg pleier å være 2, for da pleier mannen min stå og holde, og så pleier jeg å sitte på gulvet bak på vatten, og så glatte det ut samtidig mens han går rolig fremover. Nå skal jeg prøve å gjøre dette selv, så jeg rett og slett bare går små skritt fremover, og prøver å få fordelt vatten fra side til side. Så nå legger jeg den utover bare litt og litt, og stryker fra senter og ut. Jeg hadde noen krøller på, da bare tar jeg opp igjen vatten, og så får jeg lagt det ut sånn at det ligger flatt. Den spraylimen ganske grei, for den holder akkurat nok til at det ikke flytter på seg, men akkurat lite nok til at du kan ta opp og jobbe litt med det. Du skal ikke snu teppet ditt nå. Du skal bare lage det ligge helt i ro. Jeg gjør det, for hvis ikke så får ikke jeg vist i kamera hva jeg gjør. Så når du har begynt denne prosessen, så skal teppet ligge helt i ro. Så nå viser jeg i fortefilm hvordan jeg tar den andre halvdelen av teppet, som helt likt som første. Så nå legger jeg toppen på, og nå skal jeg gjøre nesten det samme som jeg allerede gjorde, men jeg skal ha limet på toppen, sånn at jeg ikke får lim på utsiden av toppen. For da, når jeg sitter og jobber med det etterpå da, så får jeg ingen lim på hverken meg eller symaskinen eller noe som henger fast. Så legg det ut, og brett halvparten tilbake. Og så sprayer jeg lim altså på halve. Og så gjør jeg akkurat som jeg gjorde med vetten i sted. Jeg går meg forsiktig bortover, og prøver å få lagt det ned så flatt som mulig. Når du nå skal glatte, så må du huske at du har lim på stoffet ditt, så du må glatte fra innsiden. Hvis det nå krøller seg sånn som mitt gjorde, så ser du det at limet limer seg litt fast i hverandre. Så bare ta dette rolig og forsiktig, så går det bra.
Og du gjør nøyaktig det samme på den andre siden. Spray på lim og glatte ut. Og nå skal du ikke renklippe dette. Vatten og bakstykket skal bare få være sånn som det til vi har sydd alle kviltesømmene våre. Allerede nå begynner jeg å forberede når jeg skal sy. Så når jeg ruller teppet mitt sammen nå, så passer jeg på at sømmene mine nå går fra meg. Altså, for du har strøket alle sømmene til samme side, så jeg driver og kjenner etter nå. At nå sømmene på venstre side av sømmene nedover. Dette trenger jeg nå når jeg skal sy disse kviltesømmene. Og nå skal vi sy rette sømmer på annenhver stripe, og vi begynner helt ytterst. Jeg liker å markere opp for å få det helt rett. Du begynner å sy på utsiden av teppet og sy nedover. Skift nå til en ny, god toppstitch-nål, og gjerne en sånn melert tråd hvis du ønsker det, og stinglengde 3 til 3,5. Da ser du de stingene pent. Sømmene mitt nå, det halvparten av det jeg har sydd sammen pleddet med. Fordi at den sømmen som vi syr nå, den syr vi faktisk gjennom det sømmene som ligger på innsiden. Dermed så får vi en ekstra søm som låser det. Det kanskje ikke unødvendig, men jeg liker å gjøre det. Så sømmene mitt var opprinnelig en 1/4 tomme, så nå det en 1/8 tomme. Så det betyr at jeg har en markering på 1/4-inchfoten min, sånn at jeg syr midt på den markeringen på en 1/8. Og hvis du har sydd med en vanlig syfot, så gjør du akkurat det samme. Da syr du med halve sømmene ditt, altså midt på siden av syfoten. Dette skal du gjøre nå hele veien på teppet nedover. Når du kommer helt til enden, så fortsetter du til du har sydd ut av teppet og inn på vatten. Så ta gjerne og gjør en markering igjen med kritt, sånn at du syr rett på det øverste eller nederste området. Og sy til du kommet helt ut på vatten. Så gjør vi det en gang til. Da flytter du bort 2 striper. Og ta gjerne og lag en markering på toppen hvis du vil, for å sy rett. Begynn på utsiden av
stoffet, og sy helt ned. Og sånn fortsetter du nå til du helt ferdig med hele teppet. Annenhver stripe. Når du har sydd din siste stripe helt ned, så skal vi få festet de ytterste kantene også til teppet. Vi skal i neste film sy på lukkekanten ytterst, men det som vil hjelpe oss, det om vi stabiliserer sidene her med en liten søm helt ytterst, og den forsvinner i den kanten vi skal sy på. Så egentlig nå syr du så absolutt så langt ut i kanten du kommer her nå. Stinglengde og sånn har ingenting å si. Det bare for at dette skal holde seg på plass så lenge vi driver og syr videre på teppet i neste film. Du trenger bare å sy på langsidene. Det aller siste du gjør nå før vi helt klar, det at du tar saks eller rullet kniv og linjal, og så kutter du langs kanten av toppen rundt hele teppet. Altså du kutter vekk alt overskytende av vatt og bakstykke. Jeg helt svett, det kanskje du også. Det å sy sammen et sånt teppe, det ikke bare. Eller for å være helt ærlig, det å sy sammen teppe synes jeg veldig gøy. Det å lime sammen lagene, det en god operasjon. Og vanligvis når jeg har gjort dette før, så hjelper mannen min meg. Så da står han på halve teppet og holder opp halve teppet, mens jeg sprøyter, og så får jeg fordelt det utover mens han holder. Det en veldig grei måte å gjøre det på. Men det jo ikke dumt å få vist hvordan en må gjøre det alene også. Jeg hadde tenkt å teipe bakstykket i gulvet med maskeringsteip, men jeg fant ikke maskeringsteipen. Så det jo noe du kan huske på, at hvis du får det nederste laget stabilt, så forskyver det seg ikke, og så kaste ut katter og andre dyr som har lyst til å hjelpe til. Kanskje til og med små barn. Da har du kommet så langt at teppet faktisk blitt nesten et helt teppe. Det eneste vi faktisk mangler nå, for nå har du klippet da, det å sy på den, det heter lukkekant. Altså den kanten som lukker inne disse lagene, den skal vi sy på. Og uavhengig nå om du har bakstykke, vatt og topp, eller om du bare har topp og et bakstykke, hvis du har valgt enten flis eller velur eller noe annet til å ha på bakstykket, så syr du på den lukkekanten helt likt. Og det jeg kommer til å vise dere, det noe som heter en dobbel lukkekant, så vi skal sy til helt til slutt for hånden. Da blir det helt strøkent. Men nå har du altså denne ferdig, og da kan du ta deg en god pause til neste film kommer, og du klar til å gå i gang på den siste innspurten. Veldig bra jobbet. Hvis du vil
så gir du meg gjerne en tommel opp. Det betyr så lite for deg, og jeg blir veldig glad, for det betyr så mye for meg. Så jeg håper at du vil støtte meg med en liten tommel opp, og så gjerne abonnere hvis du ikke allerede gjør det. Men vi ses jo snart igjen for å avslutte dette teppet. Ha det bra!